Nå blir det årets første parkrun i Tøyenparken, så det gleder jeg meg til. Men bortsett fra det så er det nok en tid nå med litt færre løp og organiserte greier. Frem til nå så har jeg levert en ukentlig vlogg, men uten ulike arrangementer så kan det bli litt vel sånn repetativt. Det å bare ha meg i trening og noe musikk i bakgrunnen. Så det blir nå litt færre vlogger nå de første månedene av året. Så kan jeg heller dele flere løpsopplevelser når det blir litt mer å dele da. Målgangen.